Har du noe spørsmål? Bruk hashtag Spør Kasper. Hei og velkommen til en ny episode av Spør Kasper. I dag så har jeg fått ganske mange spørsmål, men dessverre så fikk jeg ikke tatt alle. Men la oss egentlig bare starte. Første spørsmålet er: hva er egentlig ditt yrke? Det er mange som lurer på hva jeg egentlig jobber med. Jeg jobber med film og reklame. Det vil si at jeg er noe som heter en freelancer. Som er at jeg har ikke noen fast jobb, men jeg får telefon eller mail på oppdrager angående å filme et eller annet. Om det er reklamefilm, om det er bryllup eller videre og videre. Og ja, jeg har filmet litt for TV2, jeg har filmet litt for Discovery. Jeg har siktet meg inn i da film- og reklamebransjen. Så det er egentlig mitt yrke. Hvor mange Pokémoner cirka fanger du daglig? Det er litt usikker hvor mye Pokémoner jeg fanger om daglig. Noen ganger så tar jeg alt og ingenting. Altså jeg tar alt som jeg ser, bortsett fra Zubat så klart. Andre ganger så tar jeg egentlig det jeg vil ha. Jeg tipper at jeg fanger, ja, si rundt 10 Pokémoner daglig. Det kommer litt an på, fordi noen ganger så har jeg flere opptak om dagen, og da blir det flere Pokémon. Så hvor mange jeg fanger om dagen, det er jeg litt usikker på. Hva er ditt favorittspill? Mitt favorittspill, jeg er jo en MMO-spiller, det vil si en massive multiplayer, som det står for, hvis jeg husker riktig. Og en av mine favorittspill må være et spill som heter Terra. Jeg liker Terra på grunn av jeg liker hvordan combat-systemet er der. Du slåss på en spesiell måte, så ta og sjekk ut Terra. Pleier du å bli sur hvis noen prøver å hjelpe deg med hvordan man uttaler ord? Jeg blir kanskje ikke direkte sur, jeg vil kanskje bli litt mer oppgitt. Det er ikke fordi jeg ikke liker at folk retter på meg, men det er fordi jeg har et problem med å uttale ting og skrive ting. Og når folk prøver å rette opp, så blir jeg litt småirritert, for det er fordi det plager meg at det er et personlig problem jeg har. Ikke at folk hjelper meg, men jeg har et problem med ting, og jeg er veldig klar over at jeg har det problemet. Og det er ikke alltid jeg får blitt bedre på det kanskje folk retter meg på. Og når folk måtte minne meg på det, så blir jeg litt mer irritert på meg selv, fordi jeg vet at det er et problem jeg har. Hvis jeg skriver feil av at jeg for eksempel har skrevet si Twitch-feil, så er ikke det et problem at noen retter oppi. Men hvis det er noen ord jeg ikke klarer å uttale eller skrive, så synes jeg det er litt småirriterende. Men det er alltid hyggelig at folk retter opp, men det er jo forskjellen på å rette opp for å irritere, og så er det rett opp for å være snill da. Hvorfor byttet du fra Skyvisioner til linseluser? Det er et godt spørsmål. Jeg kalte jo seerne mine før kamerlus. Jeg synes at kamerlus ikke hørte så bra ut, så var det en som klagde på det. Derfor bytte jeg over til Skyvisioner, men jeg følte at linseluser er litt mer personlig. Litt på grunn av at jeg driver med kamera, jeg jobber med kamera, litt på grunn av det. Og derfor følte jeg at linseluser var det jeg hadde lyst til å kalle mine serier. Hvilken type var din første telefon du kjøpte? Min aller første telefon var det igjen da. Jeg vet ikke om det var akkurat den telefonen her, men jeg husker at jeg hadde en Sony T610. Jeg hadde også en Nokia-telefon som jeg ikke husker navnet på, som var den første jeg hadde, men jeg husker den andre i hvert fall. Det var en Sony Ericsson T610. Det var den første, eller en av de første kameratelefonene med farger. Så jeg husker det var veldig stort når den kom ut. Hvordan er det å være stor på YouTube? Å være stor på YouTube nå henger med mange folk som har veldig mye mer abonnenter enn meg, så jeg kan ikke se meg selv som veldig stor. Men jeg har jo en del subscriber nå. Ha en del subscriber er morsomt. Det er morsomt å se responsen jeg får av folk. Det er folk som munter opp livet mitt da, på en måte. Og jeg har kommet veldig langt med å drive med YouTube. Jeg har vært litt mer tøffere, jeg har turt å vise mer bilder av ansiktet mitt, jeg tør å snakke til et kamera, noe jeg ikke turte før. Å være en stor på YouTube, det er
jeg tenker ikke over det, rett og slett. Jeg koser meg å lage videoer og, ja, og være ute og møte folk når de hilser. Så jeg tenker egentlig ikke så veldig mye på hvordan det er å være stor på YouTube. Jeg føler selv at jeg ikke er stor enda, men jeg håper det var greit nok spørsmål for deg. Hvis du måtte velge Pokemon Go eller YouTube? Det er en veldig enkelt svar på det der. Jeg hadde valgt YouTube foran Pokemon Go. Pokemon Go er jo bare et spill som da kan sakte sikkert bli mindre og mindre av, fordi folk blir, altså, får mindre og mindre lyst til å se på det. YouTube er mer glede. Det er kult å dra ut og lage video for dere. Det er morsomt å se på responsen. Det er morsomt å se på egentlig alt når det kommer til YouTube. Så YouTube er noe jeg hadde prioritert. Har du noen tips til steder? Det er bra Pokémon i Oslo. Du har Frognerparken. Frognerparken, hvis du har lyst på skildpadder, som jeg kaller dem. Det er litt forskjellig i Frognerparken, men ellers så har du Aker Brygge. Aker Brygge synes jeg er et veldig bra sted. Der får du veldig mye variasjon, synes jeg. Du får jo så klart mye av det samme, som Magikarp og videre, videre. Men du får veldig mye sjø-pokémoner. Så hvis jeg skulle valgt Aker Brygge eller Frognerparken, så hadde jeg valgt Aker Brygge. Men de to stedene er bra å lete etter pokémoner. Hvor lenge har du holdt på med YouTube? Denne kanalen her er litt over et år gammel. Jeg lastet opp veldig mye naturfilmer. Men jeg ble ikke aktiv på YouTube før om cirka 1-2 måneder. Nei, jo. Eller 2-3 måneder blir det. 2-3 måneder, da begynte jeg å bli aktiv. Så jeg hadde kanalen over et år, men jeg ble ikke aktiv før for 2-3 måneder siden. Hvordan kan man komme inn i et bra YouTube-miljø, og hvordan kan man vokse fort på YouTube? Mange tror at abonnenter og alt det der telles. Bare si det sånn enkelt at det telles ikke. Du må ha det gøy med YouTube, bare som det jeg har sagt. Ved å komme deg inn i et god miljø, det er egentlig bare å... Når du driver med YouTube og snakker med folk som driver med YouTube, så blir du automatisk dratt inn i YouTube-miljøet. Så det er ganske enkelt svar på det. Og hvordan du vokser, det er egentlig bare å produsere video, og kanskje ta noe video med noen andre, venner av deg eller andre YouTuber som du kjenner, og så viderefører begge kanaler. Da. Og da kan du vokse fort, og du kan også vokse sakte. Men det er egentlig bare å legge ut videoer, og ha det gøy med YouTube, slik er du egentlig vokser. Hva mener du med at skolen fryste deg ut av skolen? Det jeg mente med det var at når jeg gikk på ungdomsskole og barneskolen, jeg vet ikke om det er samme, men uansett, når jeg gikk på skolen, så ble jeg fryst ut. Det vil si at ingen på skolen min gadd å hjelpe meg. Det vil si at når jeg var i klassen, så satt jeg veldig mye alene i klasserommet, altså ved skolebenken. Jeg fikk aldri hjelp på skolen, det vil si at hvis jeg ville ha hjelp med matte, engelsk, videre, videre, så var det noe jeg ikke fikk, mens andre elever fikk jo hjelp og sånne ting. Så der var det jeg egentlig mente med at jeg ble fryst ut av skolen. Ja, det var alle spørsmålene jeg hadde for i dag. Jeg håper dere likte denne videoen. Ta og like videoen eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter her nede med ditt spørsmål, altså hashtag spør Kasper. Så vil jeg ta og svare på spørsmålet ditt. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi jeg setter stor pris på det. Så får dere ha en fantastisk fin dag. Så snakkes vi i en annen video. Ha det bra så lenge.